Ja. Det som myndeløgjen ikke kjenslenar tja nøkron som helst. Og heldur det søvan. Og heldur det nekkar lakne. Og heldur det voisent. Det som myndeløgjen tja tamun kristno Bibelen. Det Guds myndeløgje. Guds myndeløgje. Det stender i Salm 138, vers 2, at Herren sier at han litt sitt år, han størgjørst sitt år, og alt sitt navn. Magnified my word above all my name. Det ikke navn hagre enn Jesu navn. Ikke navn hagre. Og han størgjørst, gjørst sitt år størst, litta opp, gjørst det størst, og til større enn hans navn, til hagre enn hans navn, hans år. Og at døma det verda, de årene, det som Jesus taler i, og tvorst evangeliet, det som han gav apostelen Paulus i hinnom, det det som kommer å døma. Og det som han gav Moses i ødel tøymon, profeten under Gamla testamentet, alt Guds år, samla. Det kommer å døma. Det dømer hva synd Ja. Sørst du, vi synden annakvart være to dømte for tunna synd, etla du i støv at Jesus ble dømte for tunna synd. Men Jesus ble dømte for tunna synd, men kommer du ikke til hans herre? Stendur du ikke under honom, under hans herre krossi, under hans herre blaue, så du en synd sadd, og hun kommer å suttjast av døma deg, og du kommer å være dømt ur fyrjana. Min synd løgt av Jesus Krist, han har borgarna bort. Han har borgarna bort. Nei, myndeløgjen Guds år. Ta vi tåse om at her, kjensskifte og tranni og sodomittur, du varst. Det honker alt saman, fra det første, fra 1 til nummer 2 til nummer 3, til nester. Hvor kjenner du kjensskifte som gildt at nå hesten handren bliven en hån, så hever du langt virkjent sodomi. Du hesten her som fram til kjensskifte som om det kunne være gjørst, det kan ikke være gjørst. Kjemer han å gjøre nækka kjenslitt så være det egentlig vi øyne av samme kjene. Og vois mer i Bibelen til, vois mer til i Bibelen, at det som God har skapt, som nækka, kaltkinn, kventkinn, menneska, hver det kan bliva til nekka anna enn det som det skapt som, da finner du ångastan i Bibelen. Det stendet ta i god skapa i at han skapa i kvart ting etter sunnum slæge. Av sunn egna slæge, og ta ber fram etter sunn egna slæge. Hundar og ting kunne pærast ved omkring øren, men det kommer ikke på sjur. Nekker han tog. Det ikke fyrir du pærast ved din egna slæge, og ikke av samme kine. Altså, det så innløsande. Og som jeg sier sørst, du kanst ikke skifta kin, tog at mikrokosmos inni ut her DNA og kromosom, og det bytje ånden, det som innast ut der, jeg snakker alltid om det som innast. Det som God har byggt til det som innast.
Det som det såles det østene uttast. Du kanst ikke brøyta til idru eikjennene, skjer okkur av, opererer okkur på og sier, nu dette blivet hatta. Det det ikke. Tog at det alt sammen den ligger. Og jeg tåser til tikkum kristne, at jeg røyner benka sin forstand til tikkur høyt. Det gjør jeg. Og jeg vet til, som vi leser sørst, at han som av sannlagen, han som av god, han høyrer. Han høyrer. Og jeg vet også av en folk som sier at det er hemmelig av en pjalust etter der. Men var de da vel. Var de da vel. Korbar og agan. Korbar og agan. Eldre tryggvande folk og sort. Korbar og agan. Det faktisk bruk for jessen her. De høyra, de vita, ja, det her tror ikke så herliga til. De vita det. De vita det vel av. Ja. Nei, myndeløgjen ikke til å si, men han sjølvande Guds år. Du vil dømtur etter Guds år av døma deg. Og til ræveligt at suttja, altså, vær vittne til det nå korsian, men jeg var vittne til det fyrr, at begge prætik og menn og eldstar og i møgnihøyden og sånt, at tar bytje ikke sånn myndeløyga av Guds år, men tar hava bibelleksikoner og tar lesa kyrkjusøvna. Spurningen kommer opp om kvinner og jeg være eldstar og møgnihøytene, så fædra løyd googla, var du kvinner eldstar i frumkyrkjene? Lesa nek om det, google det, og så kvett så det nokka avgerande kvett å kunne lese om hvordan han var i frumkyrkjene. Nei, hetta brøttest her, og 200-tallet tar det så, og for det aller meste så, og så pratar man vittar om det her, og så sier man, ja, men valgsiknan øyde. Det det 2 kapitler og i Nya Testamentet som vittjer at det evne fyrir Timotheus 3 og Titus 8. Du farsta svart på kvart at han skal være medvur. Han må være medvur til han skal være, altså, hvert tjonabandet vi vugur skal han være øynarkone medvur. Det merker ikke til at han skal være giftur. Det merker bare til at han giftur, så skal det være øyn som heldig seg til tilsynna kone. Tur omgang vidt Paulus var ikke giftur. Vi har ikke vittne om det at Timotheus var giftur, og heldur Titus, det var unge menn, Paulus er sett der som hirar, pastorer. Du varst unge om at det var gifter. Men hver tjonabandet vi vukur skulle det være ordentlige menn. Menn som trofaste til ta konene til heva. Det skulle ikke være sottmallabrødare. Det skulle være vi øren øynar konumenn. Det merker ikke det, at det skulle være gifter, bare være gifter øyne for løyvene. Det merker det ikke. Det sier det ikke. Det sier øyne kone menn. Men det som det så visselig sier, det at det skulle være menn. Og om det hever du nekva vittnesbord om skriftene. Du har enda vittnesbord om det i skriftene at Paulus gav ikke kone løyve til å fralære. Og så heldig du, ja, men det stender bare øyna for. Nei, det stender atter i 4:14. Kvinner skulle teg i samkomne. Og det fart ångane ganger vi på. Ja, så det ikke folk som vil akta Guds ord en gang. Og så snakkar man med somma menn, og tar sier bare, tar man setter Guds ord framfyr dem, hva skjer det her stender skrive her og her? Hva skjer det stender skrive, han skal være øyne kunne med vår. God å fortelle til absolutt, til en endelig utsøkning. Så sier det bare til at jeg tar sier til du får Bibelen å sier så mengt. Tar jeg ikke tåle det som han sier, så sier det bare du kan ikke tolke det alle veier.
Och så när bara släppa sig över bibeln bara vad skvätt. Vi vill inte höra när kommer här. Jag får helt att googla. Vet du vad onkel säger, onkel sövfrönger säger om frumkyrkorna. Som om det är näka som helst. Det är inte. En sløyke mævur ikke verdur. Han ikke oppgavna verdur at være en eldste, eller pastorer, eller næka som helst. Som ikke en gang hever Guds år som sitt fundament i røver. Slett ikke. Spottar tar du setter Guds år framfyr han, så spottar han. Hvis jeg hatt det i støvan, nok så brøyt du fyrjon, så måtte det alvorliga skamma det kunna och täcka det samman. Han är för gärlig att här. Kvärt säger Guds ord. Jesus säger skriva stendur, skriva stendur, skriva stendur. Ta man första av Satan i Matteus 4. Och hur så ofta läser du i skrifterna och så skriva stendur. Och Paulus säger i Romarbrevet men kvärt säger skriften. Kvært sier skriften? Finner jeg det? Det ikke Ram Nutjo? Annars har jeg også andre som skulle lese oss nu. Ram Nutjo Seijan Ty skriften sier vi farao Enda for hetta sama endamål har vi røst upp at jeg måtte syna mått mun ut her, og at navn måtte være kunngjørst utjøgn alla hjørna. Skriften sier, og så skrivas stendur, bla bla bla. Og bare noen få vers langt nere, vers 26, nei, ikke her. Men det er til alla min jøgnon. Skriften sier. Det er Guds ord som er myndeløgje. Ikke kjenslenar tja hverskje øynon som kjenner seg hinkjendan. Edla tja foreldrene som tekka så sint øynon. Edla tja nokon piprande, gråtande, tar trillande menneska av nøkronsleie. Edla så, du vet, og det er helten av eldstaran og koner, og der skulle nok fullkomlig til å lese så løyt i Bibelen, minnast ikke vidt ikke. Og det er bare kvart og ljauar best og virkar mest domligt, du vet. Det som appellerar til kjenslenar. Takk, kan man ikke være løyter etter? Så kan Satan køra det koll akkurat som ikke. Og ta gjer han. 17. Petrus brev 8. Fra 15. Her er træt ville strempe etter at tid med å være førerfyre etter mine borstorfer at heve hese ting alltid og i enderminning, at minnast hese ting alltid. Til at vi har ikke fyllt snildeslian i opphugsa av en fablen. Vi har ikke fyllt snildeslian i opphugsa av en fablen. En fabel er en skrøgsøva. Ta vi gjør det kun tikkun kraft og kom over Herre Jesu Kristus, men var du egna vittner til hans herre hattegn? Tar var du egna vittner til hans herre hattegn? Hver tar han ombrøtst av fjallene? Peter, Jakob, Johannes, var tegner einsæres ved Jesus i en av fjallet, og han var ombrøtter. Han skøyn, han tar seg, og han i durdarliggame. Og ved hans herre himmelske durd i seg. Og Moses og Elias kom til hans herre og tala av han om hans herre borstefer, som han skulle fullføre i Jerusalem. Og der har denne rød fra himmelen, heter min elska i soner, høyre han. Men allikevel sier han her, vi tar et mer fast profetiår, lett å kunne lese det.
Til at han fikk fra gode feiren høyre dord, ta i da kom og en slug rød til hans herre fra henne avbær og dord, Guds nærvær og Guds dord, holde andan. Hesen min hottelska i sonur, og i kvarjon vel toknaver. Og hesa rød som kom fra himne, hørte vidt. Tar hørte han fysiskt, alle trutjer. Men Peter bygde ikke at det lykkevel. Ta vid vore vi honom og hinnen høylige fjallet, ombrøydingar fjallet, Matteus 16. Så sier han, vi hava òsni eit møyre fast profetiår. Og fastare, møyre fast, det fastare enn hatta, fyrir tøymon, først, møyre fast profetiår, etter hverjon tid gjera vel, etter djeva gætur. Vi skulle djeva gætur etter Guds skrivaja profeti åre, til profetiske åren, Guds åre. Sjalt om tar det hørst av det her, sjalt om tar det fylst vi Jesus se og hørst, så var det ikke de opplevelsene bare lukka som du varst. Nei, det var hva Jesus har sagt, hva han har lært, og tøytningen av tøy som han gjør, det tøytningen av hans her løying og deia opprøysen. Det var tøytningen av tøy som Gud bær fram og lærte dør. Paulus særlig, men øysene tar som prætka for jøden. Evangeliet, gledebåskapen. Gledebåskapen. Og tøytningen og i ødlensene her, hvor Jesus at han god kommende kjøttet, at Jesu blau som har kjøpt okkur Guds blau som har kjøpt okkur. Til han god kommen og kjøttet. Til han kommen og kjøttet nun. Halleluja. Så vi sørger at det her kjøp Peter at selv om han har hørt og opplevd større opplevelser enn hinner apostlene og enn nekka mennesker, så bygget han ikke av det. Han sier det som fastere enn det. Det som fastere enn det. Det Guds skriva i år. Tog gjør jeg så nekv Guds skriva i året. Og sjalt Jesus, tog han var først av Satan. Da Jesus da han ble døptur, så kom han rødt fra himmelen, hesen min hottelska i sonur, og i kvarjon vel toknaver, høyre til han, òsni her, ta han ble døptur. Så for Jesus ut i øyemarsina, vi har løytra heilig andan ut her, fasta i 40 dager, og så kommer djevelen til hans frøstan, og hva sier han? Om du sonur Guds. Det sørste som Jesus har opplevd, det sørste som var hent, vær til at han kommer rødt fra himmelen og sier, hesen min sonur. Jesus kunne sagt, altså, for 40 døven så han kommer rødt fra himmelen og sier at det Guds sonur. Nei, Jesus svarer ikke atter vi hendingen og opplevelsen og rødden og tingen, såren tingen. Han sier skriva stendur, skriva stendur, skriva stendur, og således rek han Satan borstur. Således skulle vi øysene gjøre det, tid som sitter som eldstar, tid som pastorer, tid som prætikumenn, tid som lærere, leser dere av Bibel, eller patche av, eller patche sammen. Les denne Bibel. Sitter du som en eldste, eller er du en prætikumenn, eller er du en hyre, så har du arbeid i for gode, og for tømmen som du prætikar for, fylgjer noen, at du måst kjenne Guds ord. Du måst kjenne Guds ord. Nå dette nere et år her til Hosea 4:6. Mot folk øyelagt vegna kunnløygatråd. My people are destroyed for lack of knowledge, stender King James. Kunnløygatråd.
Det är inte inte vita nog om ditten och datten, voicent och allt det här som heimren lärde. Det hentan kunnlökan. Det kun truitur. Det skulle ha hentan kunnlökan. Det skulle känna Guds ord. Jeg ville sagt at du en eldste eller en prætkomever eller en hyre, så øyer du har avbyrd at lesa 8 søyer i Bibelen om dagen. Det teker til 40 minutter. Du setter det bortifra, du har Bibelen litt her, og du setter det i en stål, og så har du et rett band, og så leser du. Du hegger, ok, kommet til 8 trus, plus 8 til 76. Jeg skal lese til 76. Og du leser, så ber du. Du ber god hele andan om at lette året oppfyr der, lette det minnes det, skilja det og øye det, så du øye det uten anda. Og så ber du å lese. Og du leser. Og ikke vil jeg si du farve, når du leser. Og ikke vil jeg si du ser meg bare, hva er det jeg sier? Nei, les. Du har bruk for å lese. Du har bruk for å komme i jøkken om Bibelen, minst øyne fra året. Er du ikke villig til det, så er det ikke verdig til å være en eldste, vil jeg si. Og jeg vil høyere ikke verdig til å være en pastorer. Slett ikke. Det på tøyene av vid kristne å teke okkara oppgave i alvara. Det på tøyene av vid kristne å teke okkara oppgave i alvara under gode. Jeg har nevnt det før til korsian jeg gjør det. Jeg setter jo en sånn løykere sottmala opp for et utrattarfelle. Jeg skulle gjøre en PDF, og så skulle jeg gjøre en aktivan, så du kan åpne den innan jeg tar hjemme seg og fylle til ut, du vet. Så gjør løykeren en sottmala ved felleie, og så rett leser jeg teksten også, tverrfyr jøknen. Og han skulle krosse av og lova alt mulig til hans troskaper skulle bare være til hetta felleie, og han skulle møte opp til allar vendinger utan han var deia sjukur, du vet det. Og han altså du vet, han var skiltjur til imist. Skiltjur. Og så altså, og til kristna det bare, du vet, jeg vil vittne til det. Man fer til bibeltøyma, du vet, men man begynner heva bibeltøyma, eller fer til bibeltøyma, og gjennom misjonshuset, eldsta røy kjemslett. Her ønsken er eldsta røy, vi nøyer deg øyn. Jeg var sånn her, du vet, men det skal nok komme øyne bå fra eldsta røy, vite av avgjørst at huslepp ikke tala. Det skal nok komme. De må vel å sitte og spille kong Golarød, men det er ikke sveng etter Guds åre. Det er ikke eldtoaie, men det er grulig å fuse etter å gjøre for tre. Og sette folk av svartalista, og spenne fot for folk. Men åttan visdom, åttan å si tog at det stender skrive her og her, du vet, omgang tog. Nei, tog at hva for folk jeg halda? Folk helder hatt og hatta. Hatt avheppe for hva folk i bøyne fra sida. Tog må vi gjøre det her. Det er tar grunnkjøving. Nei, så jeg må bare si at mer fyrirkjemmer av Guds møgnjød er jo avfætligere enn konstante. Avfætligere enn konstante. Og det er ikke noe godt. Vi så ikke at det er skriftene at okkara tjeneste for god vil kalla vil samanbor vi en utrattarmann. Han er frahaldande i ødlund, du vet. Frahaldande i ødlund, en som renner og en skoj, han er frahaldande i ødlund. For at han kan vinna. Og vi drar øyne som hermen, som har bjør kom fram i her tjeneste.
Og vi er frahaltande fra ötlun fyrir vi skulle kunna vinna. Og toknast honom som kallar okon inn i tjänast och säger, ja men till Herren Jesus. Herren Jesus. Nu, ta sista året så har jag kvann morgon så läser jag trutjar såger mitt i vik och 5 i vikskiften. Och i iPaden och du vet och jag vet texten och i detaljen. Läser kvart vers 2 trutjar för jagen. Och arbetar näck vid texten och hur han sitter och hur han flöjer och ösne orddalingar få såna kvar orddalingar väck som möjligt. Rensa finpussa. Och så tablar en sån en god lista av lutlum ting som jag ska göra och ta tekur med en evighet att göra faldanar. Tui har vi släck haft tøy till. Alltså simpelt än inte tøy till som det som jag gör att sitta bara och läsa Guds ord. Men I arbeid vet du, mellom 5 og 6 timer om dagen, omframt min arbeidstøy, så tar jeg livet så jeg deia trøtt. Dette av? Men jeg har praktisert her, som jeg sier, at lesa 8 søyer om dagen. Ta jeg har kunnet. Nu fyrir ikke teksten til neste prenting, at jeg teker 2 år av færre jøkken atlan teksten, tror jeg ferier, Arne Kåren til prentingar. Etter ærefer, skal jøkken øyne fra træt. Men det er min tjeneste. 6 timer om dagen. Jeg tar ikke min tjeneste alvorligt. Og jeg fer ikke gongt vi at gjøre det, utan jeg bie. Nere knæ, etla så sånn her, bodje meg for herren, og be han fytla meg og bruka meg. Det tår jo slett ikke. Det tår jo overhøver ikke. Nei, vi skulle tekka det alvorligane. Det er alvorligt. Det er alvorligt det. Og som jeg sier, at skriften, Nya testamentet, er ikke en løsning, en søvelig løsning av hvordan man hoksa I ta, og hvordan folk hoksa av. Ta du sørst det her at kjensroller til dømes, at det er nekka som, at det skal være nekka som løser tøyene ta I etter forskrifter til Paulus. Kommer og I Guds år. Og han minner det, og atter, såløs skal det være med til den kristne. Hvis det var såløs som tingene var I forveien, så har han ikke pjøst å skrive det. Men det var åpenbart ikke være så. Det var åpenbart ikke være så. Men til åkken kristne skal det være så. Og sjalt det som Paulus har lært Timotheus. Og Paulus sier vi Timotheus, at det her, og I 17 Timotheus 2:8-2. To tessvegna, soner moin, vær sterskere I nøyene, som I Kristi Jesus. Og de ting som du har hørt av mer, mittel mange vittner, hine somo, løyde to troføsten mannen til. Paulus har lært Timotheus, en mann. Han ber Timotheus velja seg av seg menn og I samkommende,
og luita teg tingene opp til tøyr, a læra tøyr, gøy meg her. Hette det som Paulus lærte, så kvui, som skulle være føre for å lære andre. Paulus har lært Timotheus. Timotheus skulle lære ære menn. Åre menn her stender bæg i Bibelen til Dahl og Victor Øysne. Hatt menn. Ikke personer, menn. Og så skulle du være føre for å lære andre Øysne. Varst du kvui God vil at menn skulle lære? Ja, til eise. Tog kvinna hever ikke myndeløyga iver mannen. Hon hever ikke myndeløyga iver mannen. Og mævor som i ordan listrar ikke en kvinna. Jeg sier en mævor som i ordan letes ikke læra. Han letes ikke ratta seta av kvinna. Fyrra Timotheus 2 fra 11. Lät kvinnorna læra og kvirre vi allar undergivne. Ter skulle læra vi allar undergivne. Ter skulle djeva seg under og sitte ut fri og halda munn og lusta. Men løy vi ikke kvinno at fralæra. Etla at tilrena myndoløyga iver mannen, men er veri kvirre. Paulus, apostel Jesus Krist, som Jesus Kristus sjálfur valgte, som skriva i hette her, og hette skrift, hette leser du i Bibelen, fra til apostelen som Jesus valgte, og god til å samle til sammen, og korset i sånne Bibel, og det stender her. Og til fløyte av det, og til Google heldur hvordan må det praksis være i frumkirkene. Og så løyde det etter det som de finner, og bruker det. Søvan sier, at hatta brøyt stående kyrkjefund i Karthage i 200 Det er skøyt, ja! Hva sier Guds ord til det øyneste? Du må skilja til at det moner og ankrar hending, ankrar frasøkn i kongabøkene, Samuelsbøkene, eller dømarabøkene. Her stender, her så gjør vi det her. Her så gjør vi det her. Det er bra. Landet var frafallet. God fann omgang kong. Barak var en rævskuter. Her var bare en kona. Det var et undantak. Han gjør det bare øyne for alle skriftene. Tøyda fanns det en Saul, tøyda fanns det en David, tøyda fanns det en Samson, tøyda fanns det en Moses, tøyda fanns det en Josva, tøyda funnust. Alle profetene var menn. Alle tar store, alle tar luttlo. Alle apostlene. Alle lærerne i Nya Testamentet. Alle hyrene. Alle tar eldsto. God vil hava menn og løyarskap. Ja, men God vil langt sagt til at mævren høyt, han løyaren. Han hever myndelag over konene. Konan hever ikke myndelag over mannen. Tøy løyver Paulus ikke konu at læra. Og hatt det fløyta det da. Jeg har hørt at her siden jeg var smadronker. Jeg har hørt tro på å si at alt kom ut av sjøma som vi her. Det var snakk, så sa det snakk. Jeg satt lurt deg. Og jeg hørte snakk om at her. Og så var det, nei, han stod i Bibelen og så, ja, nøy søvan og samfunnet ta og bla, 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 bla. Og da kom du ikke for å halda seg til som skriva stendur og i Guds åre. Det er unga tøtning.
tøynar brøttar. Det var for 30 år siden. Hatt vi ser. Og nå standa vi av edgene. Vi standa av edgene. Til at bare alt folk bare for vinteren. Jeg var ikke kvøy. Det har slett ikke givet hos året gater i høver. Så har vi stående av førska King James husmanjøyd. Vi jo bare tvøyr. Anker du trutjer. Men jeg kan si at det kommer aldri når konefolk kan tale eller lære. Her kommer konefolk inn, så kan du sitte og tia og halda munn og lære. Akkurat som skriver stentor. Og kunne det ikke, så kunne det halda seg vekk. Det kan det kunne. Det kommer ikke konefolk kan lære meg Guds ord. Det kommer ikke konefolk kan lære meg Guds ord. Og jeg vil huske om det og det at hvert du knuttur et? Det et oraljau som kommer til mun. When push comes to shove, sier man enskun. Man sier av føreskun, ta det stender av, ta det stender harst med i høren, ta i alt for å toa, ta det kapping. Hva elskar du så? Du kanst ikke tjene godi og mammon. Du vil halda deg at rett øren og vannvira hin. Ta i det verer og krutsk og i andan og tur uttala det og ta bøya nu altså. Du varst. Hva sier du? Hva sier du? Og så det viner og kjennskaper, og ditt og datt, møgnighet og skjegg, og alt dette her. Du du imot i hånden, han med beste viner, bla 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 bla. Hva sier Guds ord? Her det enklaver. Her stand det Anki anna skal sleppa toa med. Anki. Anki vinna le. Anki møgnighet. Og altså. Anki familie, anki slekt, anki att. Ikke mammon. Ikke møvlage fyrir gudlu grønne skavun. Ikke møvlage fyrir en rykare, signare framtøy av gjør. Ikke en gang til som Satan frøst av Jesus vi hikk, hvis du vil fylja mer, bare skal gjeva deg alt dette. En flotta bil, en borg, og du skal gjøre det mektig igjen. Jeg fyrir halte meg til Guds ord. When push comes to shove, ta i det stendur av, så sier jeg, skriva stendur. Her stand det om du kan dama til oi, til kunne at det her passa til skjegg, og kunnast, og kelast, og kittlast, og sinja kumba jallala, og ditten og datten, whatever, vi skvette gjerra. Og spela månhjølspolitikk, og pengapolitikk, og alt det her som samfunnet, det som samfunnet køyrer på, at det varst. Jeg fyrir halda seg, det varst. Ikke trakka nekka, ikke fornærme, men så fornærme det god. Så fornærme det god i aller hakste. Han kjenner, tellegg man sju. Ja, så kjenner man han slett ikke. Jeg vil ikke fornærme god. Jeg vil ikke fornærme god. Fyrst skal jeg fornærme allan høymen. Fyrst skulle jeg mist alt. Arbeid og viner og bil og hus og høym og alt.
Jeg har valgt at bygge mot hus og årsens klettagrund. Og ta færre kommer stormar, men huset skal standa her, og det skal ikke vikast. Og så også gjørs det om til at Paulus tåsar om at her er være gifter eller avgifter. Så sier han til her i 4 Korint 6, han som er gifter, han må toknast konesøyne, og han verer til vorst. Han, lett dere lese det. Ja. Han som er avgifter, hever omsorgan for tingene som tilhører herren. Altså, en tryggvande med som er avgifter, han er ikke bunden av tog. Han hever omsorgan for tingene som tilhører herren. Hette det som tilhører herren. Jeg har omsorgan for sin her. Elsker dette. Og hever glede og nøgtsem i min løyve. Så det fløyter etter og så det fløyter river. Hvordan han kan toknast herren. Det vil jeg. Det må jeg. Det må stå isne. Her som du har sett. Men han som er gifter, hever omsorgan for tingene som er av heimen. Du gavast. Av heimen. Jeg så ikke det. Men som er gifter, tar det varst. Nei, det er tar søgner at uttala seg. Tar sitta, hadde hørt i slett ikke. Kom snakker som akkurat annet, du vet. Tar sier ikke at her, men hadde lukka som, ja. Nå, annars snakka nøyt, du vet. Det vil ikke snakka noe som helst. Nå hadde løs ikke. Det som ikke må rørast, det som ikke må høytast eller flytast til innkommekjeltan. Det ja, men huset som kostar 2,6 og et eller annet, og två bilarna, og hit konan kommer, og ditt, hette det. Så var det sikkert. Det er omsorgen for ting som er av heimen. Hvordan han kan toknast konesøyne? Ja, jeg kjenner til at her. Så røyner man at toknast konesøyne, og så er han ikke glad likevel. Stinker det av. Hva gagnes tykkun? Hva gagnes tykkun? Ja. Det gamla vært her, at varst du giftur, hei du givet ut år, for gode og samfunnet, du sier ja, så var det her, for skulle du døy. Det er veldig mot hjertelig og innstillinger, men jeg finner ikke konefolk av gjørende som har et hjerte. Ikke åt. Så er ikke kona verdt å heve. Første Johannes brev 2, 15. Elske ikke heimen, og heldur de tingene som er i heimen. Om nekar med vår elske heimen, fægersens kærløyde er ikke i hånden. Elsker ikke heimen, hvis du elskar heimen, og det tingene som er i heimen, så er fægersens kærløyde ikke ut der. Du elskar han ikke, du hever ikke tatt samfunnet vi han. Skal hans kærløyde ikke være ute her, så skal du hava kærløyde til hans. Det er et samband. Vi elskar til han elskar okkom fyrst. Vi elskar han til han elskar okkom fyrst. Øysne. Ja, det er faktisk det som stender i King James. Første Johannes brev 4:9. Vi elskar han, er til at han elskar okkom fyrst. Og han manglar i perversjonen, kjent alle Victor.
Skointar vi dem. Skointar vi dem. Matteus 6, 24. Ongen mævur kan tjäna tvoim morsdarum. Ty at annarkvørst vil han heta den øyna og elska hin, eller annars vil han halda seg 30 øyna og vanvirra hin. Tid kunnu ikkje tjäna gode og mammon. Tog skal man bare hevda så snart at vårt kvart. Ja, jeg har et arbeidsplass. Her arbeider jeg ferdig. Jeg skilte arbeidsplassen 8 timer. Det var mine arbeidstøy, og ta i her, så gjør jeg det, og ta gjør jeg godt, og ja, nå, der var livet. Takk for meg, det er ferdig til hus. Så takkar man god kvann der for daglig brei, og alt det der. Anket hever man negv, anket hever man løyte, og det som man hever, her gjør man gode. Man gjør gode på seg av. Man heldur affram at elska god og djeva honom og så vidare. Ja. Man vil ikke elska mammon. Nei, det gjør jeg ikke. Det måst du heller ikke gjøre. Atter til 1. Johannes. Takk, Jesus. 1. Johannes 2:15. Elskje ikkje heimen, og heldur til tingen som ui heimen. Om nekra mævur elskje heimen, feiersens kærløgje ikkje ui honom. Ty at alt som i heimen, kjøtsens list og egnana list og lufsens dramblæte, ikkje av feieren, men av heimen. Apropos at hevna konu, og så måst du taknast heimen. Kvoi? Tui tur nødra kuita det. Tui at det så almyndelig krevjande. Helt kolossalt. Avmetteligar. Og sjukar etter heimen. Og hoksa bare om at øya og samla og den som vil få hatta og få hatta og hatta og hatta. Ongan nøgtar. Ongan nøgtar. Og heimeren gonger under og listhansara. Men han og gjer vilja Guds verur æver. Gjer du vilja Guds. Søk hans vilja. Farstu der denne kono. Leta så, ja, løyta så vel, og be vel, be god, djeva der øyna som elskar han. Ikkje heimen. Og som vil fylgja der til Kina om så skal være. Atlas den her som Gud sendte det. At hon, ja, vårt kvart, ja, så færa vi. Og sier takk for daglig brei, og der undergiven, og aktar te, som så ut hødd. At da vil ønsken høyra taling om det. Ja, først du der under resok og heks, så opplevde du til at du er nærre Satan enn hva du vilja være. Nærre Satan. Og Guds nærvær blir bare vekk. Så er det viktig at du farstar øyna som lykka som du. Som elskar god av høylun hjärsta. Og hvers ja, og at nøy nøy. Og han heldur så dår, og bryter ikke dår. Og sier akkurat som det varst du vel, at det skal til løyta almyndelig vel etter det, jeg finner. Det ikke dubbager og forkjelager og bare svimmer pengen, så for at det løyta seg etter en øren. Og slipper det ikke akkurat det som det vilja. Skulle det akta til, så tømmer det slett ikke. Men det stendur skriva. Det stendur skriva i Guds åre. Det leggja det ikke pett jo. Det leggja det ikke pett jo. Salmur 15. Herre,
Hver skal dvelja i tabernakletuinum? Hver skal dveljast i høylaja hedgetuinum? Han som gonger røyelia og virkar rattvise og talar sannløygan i sunne hjärsta. Han som bekbøyter ikkje vid sunne tunko, edla gjer ilt vid nasta sunn, edla teker opp oina brygstland mot nasta sunnun. Og i hvers eion og en ringur personer vanvirdur, men han høyrar tøyr som øttast herran. Han som svør til sin egna skea og brøyter ikkje. Han gjev der et lyfte, han svør til sin egna skea. Heldre enn jeg brøyter om et lyfte, så skal jeg dodja. Brøyter jeg nærkant om et år, må herren så slå med kaltan. Så snart skulle tjunabandet ljaua. Annars kunde det øya det, annars kunde det skøyna det videre tjunabandslyfte. Det er ikke verst enn hundanslåst. Svør til sin egna skea og brøyter ikkje. Han som setter ikkje ut sin pening til fælløyo, han løyer ikke ut og teker rento. Hvis han læner, så ja, du betaler atter ta du kanst. Etla teker endurgjald i møte hinn sæklesa. Han som gjer hese ting skal aldri vera vikavur. Så heiter han som kan dvølja og tabernakli herrans godren høyla av godvårstu. At liva viverande ui Guds merskbæru, nærveru og dord uten å løyve, det krever til at du lever høylagt. Og at du ja, som det stender her, at du gonger røyelige, virkar rattvise. Vi sa jo til i Gjerningen Apostlene 5, og i frumkirkene, og i Guds åre, ikke ut av Google, men i Guds åre, at de lov med å holde andan, og holde anden drept deg, Ananias og Safiro. Tog at det var en sterk nærvær av Guds dord, holde anden var sterk til steder. Jeg trygg vi tar det her for å komme atter, jeg ber om at tar det her komme atter. Her Guds nærvær og Guds dømar okkur så nær, at Ananiaser og Safirer okkar mittlun dodja og vera båren ut, og ja, sunnkjen fyrir ut av grøv, bara øyn etter øyn etter øyn etter øyn. Herren var bara, man slå det kallt, og det var gjerra bara. Vi ikke pjøst å sunnkje på det mer. Du gingen inn i her tjenest og tja Jesus, så takk det saman og takk det alvorligane. Sett det nyer hverst kvöld, hev tunna stund vi herran og les Guds ord og be ordentlig, disciplinera. Her du beir medvita fyrir hæsun og hæsun og hæsun og hæsun og hæsun og hæsun og hæsun. 15-20 minutter, 15 til 30 minutter kvann det. Og les du noe bøybel, 5-8 suger, prøv å fyra først. Men jeg sier det akkurat som det er. Og i 2003, da jeg var enda nødjaver, da ber jeg ved Dalsa bøybel. Jeg skulle lese han i Jøkken og 4 suger om dagen, og så klarer jeg på et år. Jeg klarer det ikke. Vi alle må vilja. Her akkurat dett vi henne. Du kanst ikke komme, du kommer ikke tjøkken ut. Det hekker meg lengt ut av munnen. Men så er jeg fra å lese King James. Det metta meg alle stedene. Og i kongabøkene, og i kronikebøkene. Alt det høyla mettar meg, og metar meg, og djevluif. Alt det høyla.
Det grundläggande utifrån en sannføring og en vitan om det. Hetta Guds heilige år. Jeg har vi funnet henne. Og at det her, det var ikke ordentlig. Og jeg visste det ta. Jeg visste det ta. Jeg følte det ta. Jeg følte munnen. Og nå det faktisk så, ikke til å si, men om vi leser førske King James eller ensko, kjenslan og i bøtjen just hins sama, tog jeg vet at her stendur just det sama. Tog sier vi at du derfor leser Guds ord og har nekka nytto av det. Les så førske King James. Har en signende til dess. Amen.